Hei alle sammen og velkommen. Velkommen til Drømmekonserten 2020 på Lier Bygdetun. Jeg heter Frøynis Ruviaman og jeg rektor på Kulturskolen. Her i dag så skal dere få oppleve noen av de nominerte til Drømmestipendet 2020. I Lier så vi så heldige at vi har mange flotte unge talenter innenfor kunst og kultur, og tre av dem får hilse på i dag. Vi har to til som var nominert, som ikke kunne være her i dag, men vi vil gjerne gratulere dem også for at de ble nominert. Og det Lisa Maria Numme og Noah Penk. Så håper vi at dere sitter der hjemme i stuene på en regnværsdag og følger med på oss på Facebook. Og dere kan selvfølgelig også se hele konserten og utdelingen igjen på YouTube senere, hvis dere ikke får følt hele noe. Men ta med dere nå, alle dere har rundt dere, og kos dere og bli med oss. Det vi tenkte nå, aller først, var at dere skulle få oppleve en av de nominerte. Nemlig Martine Rønning. Martine, er du klar for å spille litt for oss? Velkommen, og vær så god! Jeg heter altså Martine Rønning og en singer-songwriter fra Lier, og ønsker jo å si tusen takk for at jeg var nominert og har blitt invitert her for å spille i dag. Det har jeg glemt meg masse til. Jeg skal synge to originale sanger, og den første heter It Won't Be Me. Jeg burde kanskje ta jacken først. Skal vi se. Sånn. Thank you.
Tusen takk. Det var da It Won't Be Me, som min egen originale. Og neste en sang jeg ikke spiller så ofte, men en veldig spesiell sang for meg. Den heter Best Friend. Så håper jeg dere liker den. Do you remember the night we shared? All those secrets, laughter and tears. Thinking back, maybe I could have saved you. I knew you were in a horrible place. Obsessed with mirrors, you left your plate. Thinking back, maybe I could have saved you. But I stay true. I hate you at times, because I loved you. It's a shame that you turn blind. Let me lend you my side. See my best friend through my eyes. A strong girl carrying weight. A kind smile's been faked for days. To green eyes lose spark, turning gray. It's my best friend fading away. And I still think of you once a day, and all those hurtful words you'd say. Thinking back, there's a reason why I left you. But I still drive by your place sometimes, and all these memories can make me cry. Thinking back, there are reasons why I miss you. But I stay true. You shoved me outside, and then you told me you were fighting demons inside. Let me lend you my side. See my best friend through my eyes. A strong girl carrying weight. A kind smile's been faked for days. Two green eyes lose spark, turning gray. It's my best friend fading. You don't have to smile if it's not your day. Do green eyes tear up, and that's okay. Best friend, let go of the pain. Tusen takk, Martine. Det akkurat dette her vi snakker om. Det som fint å løfte unge kunstnere som kan berøre. Dette berørte meg veldig. Jeg sikker på at de få som sitter her, som selvfølgelig noen få, siden det den tiden vi i, og de som sitter hjemme også kjente på det, at det berørte både formidlingsmessig, musikalsk og teksten. Tusen takk. Tusen takk, Martine. Og det litt viktig for oss å løfte dere som også nominert. Derfor så tenkte vi at fra kommunen og fra kulturskolen sin side, så ønsker vi å gi dere en blomst og et lite gavekort. Tusen. Og håper at dere får inspirasjon og lyst til å bare fortsette med dette her. Noen skal faktisk fortsette med musikk, for eksempel. Så
en liten oppmerksomhet fra oss. Tusen takk for at du kom, og takk for at du spilte for oss, og at du søkte på stipendet. Du må gjerne inspirere andre unge mennesker til å søke på stipendet, for det kommer ut på vår Facebook-side og kommunens sider og sånn, ofte rundt sånn november, desember. Nå kan du søke om det nasjonale drømmestipendet. Og så er det ofte frist sånn i januar, og da er det sånn at dere har pleid å gå til kulturskolen og gjøre organisert dette her. Så nå inspirerer gjerne andre, og kanskje du kan søke igjen selv også. Tusen takk skal du ha. Tusen takk skal du ha. Så har vi enda en representant for de nominerte her i dag, som ikke skal spille for oss, men han kommer. Og det er jeg veldig, veldig glad for, fordi dette her er en person som er en ringrev i kulturskolen. Som kulturskolen er veldig, veldig, veldig stolt av. Vi må få lov å si det. Kanskje han blir det for deg, men jeg sier det for det. Vi er veldig stolt av deg, Aksel. Og han står her nå, og jeg vil gjerne gi han en nyvinning. Vi kaller den for kulturskolestipendet. Vi kommer til å skrive det opp at du var den første, Aksel, som får en sånn utmerkelse fra oss. Du er nominert igjen i drømmestipendet, og du kommer antageligvis til å søke igjen. Og du er på vei rett inn i en musikerkarriere, så vidt jeg kan se. Så vil du komme, så kan du få en blomst og litt fra oss. Til deg, vær så god. Ja. Ja, tusen takk. Jeg må få lov til å takke Kulturskolen for at jeg har blitt nominert så mange ganger. Og jeg må også takke, eller jeg hadde aldri vært der jeg er i dag da, uten Kulturskolen. Så ja, tusen takk. Tusen takk, Aksel. Det var altså en trombonist. Yes. Da er det sånn at kanskje dere sitter der hjemme i stuene og lurer på, men hva er egentlig drømmestipendet for noe? Jo. Jeg har nevnt det så vidt. Det er et nasjonalt stipend for å løfte unge talenter innen kunst og kultur. Noen som ønsker å kanskje satse på å bli musiker, eller skuespiller, danser, sanger, hva det skulle være. Visuelle kunstner og sånne ting. Og det er 1 million kroner som deles ut. Det er bare 100 som får stipendet i Norge. Og det er 15 000 kroner. Det er Norsk Kulturskole som organiserer og har ansvaret for å få dette her ut til kommunene, og så er det Norsk Tipping som står med organiseringen og pengene. Så har det seg sånn at vi er så heldige å ha en fantastisk, flott ordfører som nå skal få den ære å gi stipendet til den som i år er vinner i Lier. Det er selvfølgelig ikke noe selvfølge at Lier har en vinner i år igjen, men jo, på en måte er det det, fordi det er utrolig mange gode talenter i Lier, og vi har da altså en vinner i år igjen. Så Gunn Cecilie, er du klar? Velkommen, Gunn Cecilie Ringdal, vår ordfører. Vær så god. Takk skal du ha, Tøydis. Veldig hyggelig å få lov til å være her sammen med dere på vakre Bygdetunet og kunne dele ut drømmestipendet til en liung som heter Anna Grøthe. Kan du komme hit, Anna? Da må vi gi henne en applaus. Så tenkte jeg at jeg skulle si litt om deg. Først må jeg få lov å si gratulerer så mye, og jeg gleder meg til å høre deg spille etterpå. Og så tenkte jeg at jeg skulle si hvem Anna er. Anna er 17 år og går 2. klasse på St. Halvor videregående skole i Lier. Og hun har spilt trekkspill, klassisk trekkspill, siden hun var 3 år gammel. Og du har egentlig en karriere til nå som solist, men du sier også at du liker å spille sammen med andre. Så du har spilt i blant annet flere trekkspillorkestre. Et som heter Trekkspillorkestre Filharmoniske ved Bærum kommunale kulturskole. Og et som heter Bærum Symfoniorkester. I tillegg så har du en veldig god venninne som du har spilt sammen med. Men du trives også, som nevnt, som solist. Og du har da spilt mye teknisk, klassisk heter det, underholdningsmusikk og samtidsmusikk.
Så i det siste har du fått litt smaken på jazz. Ikke det riktig? Jo. Så kanskje vi kommer til å høre mer jazz fra deg i fremtiden. Du har i hvert fall også begynt da å spille litt på jazzsaksofon som biinstrument. Men så skriver du da i denne nominasjonen til drømmestipendet at du ønsker å endre holdningen som folk har til instrumentet ditt, nemlig til trekkspill. Og det kan du få gjort ved at du får muligheten til å kjøpe deg et nytt instrument. Og det Anna ønsker seg, det altså noe som heter et Pigini Sirius Millennium instrument, som koster ikke mindre enn 250 000 kroner. Så da det klart at drømmestipendet, det vel kanskje en liten dråpe i havet, men det samtidig et bidrag på veien mot et nytt instrument, som kan gjøre at vi som sitter her, og dere som sitter der hjemme, kan få muligheten til å høre Anna spille på et vakkert instrument i fremtiden. Og jeg gleder meg til å høre deg, selv om du ikke har det instrumentet nå, så gleder jeg meg til å høre deg, jeg vet at du veldig flink. Og så igjen, gratulerer så mye. Da skal jeg få lov til å gi deg både diplom og sjekk og blomster. Vi håper at du klarer å ta imot alle sammen. En stor applaus for Anna. Varsågod. 15 000 kroner. Og så en vakker blomsterbukett. Skal vi se, skal vi legge den oppi sånn? Ja. Der. Ja. Det kledde du, Anna. Gratulerer så mye. Liten håndslanger her. Ja, ikke en slette håndslanger, men en liten... Ja, jeg har lyst til å si tusen takk for stipendiet, og tusen takk, ja. og jeg synes det så flott at det finnes sånne ordninger for unge som drømmestipendiet, som kan være til stor inspirasjon, og jeg veldig takknemlig for at jeg fikk det i år. Så jeg har veldig lyst til å takke Lyr Kulturskole, som nominerte meg, og også drømmestipendiet, som valgte meg ut. ja, så nå skal jeg nok gå og hente trekspillet mitt, og så skal jeg spille to stykker for dere. Det første heter Brelbach og skrevet av Frank Angelis. Og det andre heter Passing og skrevet av Martin Lose. Og begge skrevet original for trekspill.
Fantastisk. Tusen, tusen hjertelig takk, Anna og Gunn-Cecilie, for at du delte ut. Det jeg kunne høre nå, det var en enorm tilstedeværelse. Det å være I flyt med musikken, det kunne jeg virkelig høre at du var, og det fikk du oss også til å være I flyt og tilstede I øyeblikk, og det trenger vi. Så tusen takk for den opplevelsen. En skikkelig livopplevelse, faktisk. Takk. Og gratulerer selvfølgelig fra oss I Kulturskolen også. Ja, da vi på en måte ved veis ende. Ikke for at det ble den lange, lange konserten denne gangen her. Og mange fikk ikke vært til stede fysisk, selvfølgelig, I og med en litt rar tid. Men vi håper at dere har fulgt litt med på streamen. Og selvfølgelig har dere ikke sett hele streamen, eller ikke sett streamen I det hele tatt, kommet inn litt på slutten eller noe sånt, så kan dere bare følge med, for det kommer til å bli liggende på vår Facebook-side, og det kommer til å bli liggende på vår YouTube-kanal, for ja da, vi såpass moderne vel at Kulturskolen har en YouTube-kanal. Det har vi. Så vil jeg gjerne få takke Marius Bjørnsson for at du har hatt lyd her I dag, og Mats Fastevian-Nilsen for at du har hatt streaming og filmingen, og Lier Bygdetun for at dere rett og slett bare stilte opp med lokaler og hjelp. Takk for at dere kom, alle sammen. Det var hyggelig å se dere. Håper at dette her var en liten sånn, vi gir drømmen en sjanse. For det nemlig slagordet til drømmestipendet. Vi gir drømmen en sjanse. Tusen, tusen hjertelig takk for I dag. Vi andre skal ta bilder. Dere som der hjemme, og dere skal nå få lov til å gå videre inn I regnværsdagen.